De viser hvordan et nedslag skal gjøres. For første gang i et verdenscuprenn var det tre kvinnelige hoppdommere i hoppkvalifiseringen for kombinert. Ganske stort år for oss egentlig. Veldig gøy. Å være hoppdommer på så høyt nivå er veldig krevende. Disse hoppere er jo veldig gode, så det er liksom å få skilt dem som er den største utfordringen, synes jeg. Det er jo fantastisk spennende, og det er veldig mye å analysere i et skihopp. De tre sportige damene er fornøyde med egen innsats etter noen timer i dommertårnet. I det store hele så er jeg fornøyd, men du får noen av ha-opplevelsen når du står der, så det gjør du. Debuten i verdenscupen ga meismak for de kvinnelige hoppdommerne. Jeg får lyst til å satse videre på å bli fistdommer, ja. Det gjør det.